Ja, da jeg omsider ble så syk at jeg valgte å gå til lege, så fikk jeg diagnosen veldig fort. Det ble tatt røntgen av lungene, og det tok bare en ukes tid, så fikk jeg beskjeden, som var tøff å få når du er bare 45 år. Og jeg visste jo at prognosen, den var ikke bra. Så, men jeg var så heldig at jeg hadde en veldig offensiv lege. Fastlegen min hadde tro på trening. Og vi etablerte på veldig kort tid et mønster, hvor vi eksperimenterte med medisiner samtidig som vi eksperimenterte med trening. Og det ga etter hvert resultater. Ja, jeg har jo ingen klare meninger om hvorfor jeg har fått dette her. Jeg hadde nok noe som ligner på en barneastma som liten. Jeg har vært innom belastende arbeidsmiljøer. Og jeg har vel kanskje litt arv å slite med også. Men noe bakgrunn for denne sykdommen utover det, det har jeg ikke. Det jeg kan si om de livsstilsendringene som jeg eventuelt må ha gjort, er at de er få og meget beskjedne. Jeg har måttet lære meg å gå litt saktere og starte roligere på alle gjøremål. Men utover det er det ikke veldig mye. Jeg har også måttet etablere et trening eller mosjonering som en fast del av livet mitt, som går hele tiden. Men jeg lever, bortsett fra det, tilnærmet normalt. Jeg håper jo hele tiden at det regimet jeg har med medisiner og trening skal være nok til å holde sykdommen i sjakk. Men jeg har ingen tanker om hva jeg kan gjøre mer for å forebygge sykdommen. Nå har jeg en følelse at livet mitt generelt går i positiv retning når det gjelder helsa. De siste 10 årene med kols har vært adskillig bedre enn de 10 første. Og derfor tror jeg kanskje at jeg kan ha visse forventninger til fremtiden, selv om jeg ikke har noen spesielle ting å gripe fatt i når det gjelder å forbedre sykdommen, eller forebygge en negativ utvikling. Så nå har jo tiden gått, og jeg har blitt behandlet, og jeg har trent, og jeg har på mange måter blitt mye bedre enn jeg var i starten. Men fortsatt har jeg jo sykdommen i kroppen, jeg er ikke bra. Og det merker jeg spesielt når jeg skal sette i gang med fysisk aktivitet. Altså, kroppen er lite villig til å omstille seg fra rolig tilværelse til å prestere noe, slik at jeg har lært meg da at når jeg skal begynne med noe, enten det er trim eller det er aktiviteter, så må jeg starte veldig rolig. Og den biten har jeg ikke lykkes i å trene vekk. Den er der hele tiden. Og bortsett fra det så har jeg ikke så mange plager. Jeg har litt stemmeproblemer som følge av medisinbruken. Men jeg har ikke mange ting annet å klage over, og selvfølgelig totalkapasiteten er også redusert, men ikke på en sånn måte at det generer meg i det daglige. Jeg føler selv at jeg lever bra med denne sykdommen. Livet mitt er ikke særlig begrenset. Jeg er mindre flink til å gå på ski enn før, og jeg har litt problemer med å bære tunge ryggsekker. Men rent bortsett fra det, så kan jeg gjøre nesten alt bare i noe mer langsomt tempo enn tidligere. Og nå har jo alderen, jeg er jo passert 70 år, og alderen spiller jo litt inn når det gjelder kapasitet. Men behandlingen har stadig blitt bedre, treningen har blitt bedre. Og den fysiske kapasitet, den holder godt tritt med utviklingen ellers. Jeg kan gjøre omtrent det samme nå som for 10 år siden.